Storborg, sorry til ladies and tenil. 2140 meter distansen når vi nærmer oss startstedet i V5-4. To smeller og en favoritt, 100 meter igjen til start. Der, starten. Vi i gang med V5-4. Dagens dobbelt igjen. Håper meg å forlåte Ada Hill. Det nummer en... Stereo Ship utenfra 5 Pembroke, deretter 2 Kenny Bar, deretter nummer 10 Følja John, som utenfor seg 4 skist John Liva. Fjerde utvendig så langt på 11 Lady Centennial, i ferd med overtar 5 Pembroke. 5 Pembroke som var føring på den første svingen av Maxine og Stereo Ship, bak den 2 Kenny Bar, bak den igjen så har vi Nyshockens Fight i fjerde innvendig. Uten rygg nummer 4 skist John Liva, bak den 10 Følja John, som har 11 Lady Centennial, 10 Følja John er på vei fram. Fjerde utvendig av 3 Copa del Mendo, bak den 12 Bleas. Første fem gikk etter 17.7. Veldig bedagelig innledning med 5 Pembroke der fremme. 5 Pembroke som bak seg en Stereo Ship utenfor den nummer 10 følger John, som bak seg 4 skist John Livvann, som bak seg 11 Lady Centennial, som bak seg 3 Copa del Mondo. Fortsatt i ledringen en Stereo Ship som bak seg 2 Kenny Barnes, som bak seg har 9 Shoggins Fighter, bak den 8 bak den 6 Lintuns Tengel, bak den 8 Ada Hill. Avslutter i hans spor gjør nummer 7 Royal Shockley. 5 Pembroke der fremme forholdes opp mot de første 1000 som settes til 18.8. Rundt igjen av dagens tabellen av V5-4. Fortsatt i moderat fart 5 Pembroke. 10 følger John begynner seg utvendig, leder ryggen på nummer 1 Sherry Shippen, utvendig 4 skist John Levan. Fra køen kommer da nummer 7 Royal Shockley, da går også selve Lady Centennial. Tredje utvendig da, 3 Copa del Mundo, tredje innvendig har 2 Kenny Bar, bak den 9 Shockens Fighter, bak den 6 Lintuns Tengel, Savitol Blis og nummer 8 Ada Hill. På siste langsiden, 5 Pembroke der fremme, 5 Pembroke og nummer 10 følger John. Bak disse nummer 1 Stereo Ship, deretter 11 Lady Centennial, som innenfor seg 2 Kenny Bar, 7 Royal Chocolate galopperer, 4 skist John Ivan Nyrsheit, 12 Blis angriper, det er også 3 Copa del Mundo. Men det 5 Pembroke som har bestemt mye i føringen 500 fra målen. 500 meter nå etter 14, litt i underkant. 5 Pembroke med nummer 1, Stereo Ship i ryggen 10, følger John utenfor den 11 Lady Centennial. Deretter så har vi via drøye spor nummer 12 Blaze, så har vi også nummer 9 Shoggins Fighter. 5 Pembroke gjennom siste svingen har nærmest seg nummer 1, Stereo Ship. Utenfor den sliter 10, følger John litt, så 11 Lady Centennial som angriper på 9. Deretter 3 Copa del Mundo som kommer via sporene. 5 Pembroke med en Stereo Ship i ryggen. 3 Copa del Mundo galopperer skummelt angrep. Det 5 Pembroke fortsatt. 5 Pembroke som har lengt ned til en Stereo Ship. Deretter 2 Kenny Bar. 11 Lady Centennial sliter. 9 Shoggins Fighter kan lite. 5 Pembroke for endelig en seier. 5 Pembroke Torborg for en Stereo Ship. 2 Kenny Bar.